Du har ikke gjerne bare to på fett ut, da. Ja, ja, det jeg fikk på. Super! Thank you.
we sell our lives to the sea. The sky lights up from the beach. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, precious Lord, lead me home. When my precious Lord, lead me home. When the darkness appears and the night draws near and the day is past and at the river I stand, guide my feet, hold my hand, take my hand, precious Lord, lead me home. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I'm tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord.
God morgen, her er vær fra Sandegal. Altså, det blir søndag i dag, stille og rolig i dag, og for så vidt hver dag er stille og rolig her nede i Sandegal, men i dag er det ekstra stille, ingen sier oppe og ingenting, og det skal være overskyet, men ikke noen nedbør. Ikke noen vinner betydning, ja, kanskje opp mot 13-14 meter i sekund, men det er ikke noe som vi griner av, det er ikke det. Ellers så, ja, i går var det heller ikke så mye regn, og som sagt, det er ikke regn i dag heller. Solen ser vi ikke, så da tar vi ikke solnedgangen, men i kveld må dere følge med på venner og være, ikke sant? Ha en riktig god søndag, hei hei. Hun har på. Det er søndag. God morgen. Jeg er tidlig oppe. Jeg har vandret rundt i togene i flere dager. Men det er godt at været blir bedre da. Her. Det er morsdag i dag. Jeg har ikke fått noe kaffe på senga enda, men får se om jeg ikke gir mannen kaffe på senga i stedet for. Her er det altså overskyet, med mulighet for oppklaring ut på kvelden. Akkurat sånn ser det i håret mitt. Bare skyer, skyer og skyer og skyer og skyer. Jeg vet ikke hvor solen kommer opp en gang. Skulle jeg egentlig vært oppe den nå? Men vet ikke hvor han er. Det er et lite hål der oppe i skyene, men det er ikke der solen er. Det er bare et kvitt hål. Det var begredeligt. Og der borte bor King Kong. Eller var det der han bodde? Jeg husker det ikke. Kanskje det var her? Kajan bor i alle fall der. Det er ikke mye King Kong med hun, men hun har et balltre som kan være farlig i hun også. Jeg husker når vi var skilte, og vi skulle gifte oss igjen. Da sa hun til mannen min at hvis han ikke var snill, så skulle hun bruke balltreet på han. Nå er det fugle her borte som skvaldrer. Ja, det er overskyet, men det er nok så stille. Ikke et vindpust. Speilvann. Ja. Dette og dette. Det er søndag hele dagen. Ok, kjedeligt, kjedeligt, og kjedeligt. Tror vi skal gå og legge meg igjen. Kanskje det hadde vært noe. Bare krype opp i seng og drikke kaffe, lage den selv. Tror jeg skal gjøre det. Alle de andre sover jo. Til og med hunden. Ja, tror jeg gjør det jeg. Ha en fin søndag. Hei på dere.
Riktig god søndag, mine venner. Velkommen til værbloggen. Det blåser, så dere både ser og hører, og oversyer værreder, så meteorologene de lyger jo som vanlig da, for vi ble jo lovt fint vær hele helgen, men vi har nok ikke fått det. Men vi har jo heller ikke regn da, men det blir ikke noen sånn udepils i dag i alle fall. I morgen hadde vi tenkt oss til Badeross, det ser nu ut som det værmessig skal være mulig, men det hadde vært kjekt med litt sol og fint vær, så vi kunne lagt en video når vi først var da, men vi får se. Hvis det ser ut som det kan bli bedre på tirsdag, så kan man jo vente det da, men jeg må få kjøpt de der tingene i Badeross. Uff, det forferdelig kaldt der på kattentrappen, jeg må komme meg inn. Ikke glem oss å se bare venner i dag klokka 20.05. Få med den. Så må jeg jo si takk til Randvei for en flott video som jeg åpnet med, som burde ha vært med, men han kom akkurat noen få timer for sent til å være med. Jeg tror ikke jeg får han med. Men her har jeg fått han med her i værbloggen i det minste. Så takk. Sigurd, så har du beste vær. Takk til Randvei, og takk til Ove, og takk til alle som ser på. Og som sagt, se bare venner i kveld klokka 20.05. Ja, så var jeg en tur på Twitch i dag, for de som spesielt interesserte. Ha en riktig god søndag alle sammen. Riktig god søndag, alle mine venner. Riktig god søndag og velkommen til TV Arel på Twitch. Det lenge siden jeg har vært her. Så TV Sindre sier, du blir ikke mer populær på Twitch med å ikke være på Twitch. Og det er jo nok så logisk. Ja, jeg har vel fremdeles noen venner her, selv om mange har sikkert gitt meg opp siden jeg er så lite. Og så er det tidlig den søndagsmorgen. Den eneste som er vel våken nå på denne tiden er TV Sindre, og han er jo sikker på å gjøre seg klar til en matstream selv. Riktig god søndagsmorgen i alle fall. Nei, jeg har nå tenkt å prøve å få gjort noen ting med det der, denne med aktivitetsnivået mitt. Men det har vært så mye å gjøre, så jeg har ikke kommet meg til nabobyen Badeross, der må jeg kjøpe en GoPro 11. Så kan jeg begynne å være litt aktiv på Twitch. For det at jeg har jo en veldig god iPhone. Men iPhoner som alle andre telefoner har et stort problem når det gjelder Twitch. Billedstabiliseringen verker ikke. Så jeg kan ikke streame fra mobiltelefonen min. Med mindre han står helt i ro, sånn som han gjør nå. Ellers blir bildet ikke stabilt. Gimbal. Jeg har jo en gimbal. Men den passer bare opp til og med iPhone 11. Senere modeller er for tunge til den gimbalen, så det må jeg også kjøre meg en ny. Og nå har vi endelig bestemt oss for å dra til Badeross i morgen og forhandle det. Så blir det nok litt mer aktivitet og sånn. Kanskje folk etter hvert får lyst til å stille meg noen spørsmål om hvordan det er å bo i Spania, for eksempel. Det er jo alltid interessant. Mange har jo en også sånn feilaktig inntrykk av det. De har opplevd Spania på ferier. Og jeg må jo si at Spania er et veldig ok land å bo i. Men mange tror at det er sinnssykt billigt. Vel, det er jo ting som er billigt, da, men la meg si det heller sånn Spania var billigt. Altså en sånn boks med øl for eksempel. For noen få år siden så kostet den rundt en 25-32 cent, litt varierende etter hvor henne det var. Men altså, si 32 cent, det var dyrt. Og nå er normalen, den er 55-65 cent.
Og på bensinstasjoner så må du faktisk betale 1 euro minst. Det er noen som tar bare 1 euro, selv om ikke bare 1 euro. Det er jo faktisk nesten 11 kroner i våre dager med den sinnssyke kronekursen. Men altså, det er bensinstasjoner som tar opp i 1,20-1,30 for en boksøl. Så Spanien er ikke et billig land lenger. Og det er ikke så veldig fritt heller. Altså, ungdommen begynte jo å drikke i Spanien, altså for en del år siden. Så innførte regjeringen, staten, sånn forbud mot at bensinstasjoner og sånn spesielle små 24-timers butikker skulle kunne selge øl og sprit og vin og sånt etter klokka 10 på kvelden. Da kan du tro det ble mange konkurser. Nesten alle de derne små spesialbutikkene som hadde åpent hele natten, de ble nedlagte. Og rundt halvparten av bensinstasjonen, eller mer enn halvparten av de bensinstasjonene som hadde nattåpent, de begynte nå å stenge klokka 10. Altså, hva er vitsen med å åpne på en bensinstasjon hvis du ikke kan få selge øl? McDonalds og Burger King, de så jo litt butikk i det da, så de begynte jo å ha nattåpent. Solgt øl og mat hele natten. Til de gikk an å gå og handle i butikkene igjen, eller på bensinstasjoner for de som gjør det. Det gjør vi jo vanligvis ikke. Fordelen med bensinstasjoner er jo at der er det jo iskaldt da. I butikkene er det jo stort sett ikke særlig kaldt. Det må du ta deg av selv. Nei, årsaken til at jeg er her i dag, det er vel å informere først og fremst om at jeg skal ha en premiere i dag. På YouTube, på kanalen som heter Bare Venner. Altså YouTube-kanalen heter Bare Venner. Og den premieren, den begynner... Han skulle jo egentlig begynt 20.00 da, men det som skjer klokka 20.00 er at YouTube begynner med nedtelling. Så i realiteten så begynner premieren 20.05. Og jeg håper at det flest mulig av dere som ser dette opptaket for meg seg, for det er vist ikke en eneste sjel som ser det direkte nå. Men jeg ser jo på kontrollmonitoren min at det er jo direkte, men det er kanskje for tidlig på en søndagsmorgen. Vet, hvis du streamer i den tiden hvor folk virkelig streamer, så er det jo umulig å få seere. Altså, jeg har jo prøvd å ha noen premiere på YouTube på den tiden, og det er jo umulig å få seere. Altså, jeg er egentlig veldig lei av å være på YouTube på mange måter. Altså, før i tiden, for 12 år siden, da fikk jo videoene tusenvis av seere uten at de var noe særlig gode engang. For jeg hadde ikke noe annet enn en Nokia-mobiltelefon å gjøre opptak med. Og den hadde jo et redigeringsprogram som var veldig, veldig upresist, for å si det mildt. Så, men de videoene har jo mer seere enn de jeg bruker mye arbeid på å redigere. Altså i dag, så hvis du får 100 visninger på en video, så er jo det fantastisk. Snittet på mine videoer det, på YouTube ligger jo nå mer på sånn... I hvert fall under 15 visninger. Og så er det noen unntak. Jeg har jo en video med 2,8 millioner. Jeg har en video med nesten en million. Jeg husker ikke helt hvor mye det var. Og så er det en tredje video med 660 000. Og så er det en med 340 000. Og en med 290 000. Men det er omtrent det. Ellers er det veldig lite. Ja, til og med sånn en god film som Stavanger Krise og Vekst, den har brukt 12 år på å komme seg opp i. Han har ikke kommet opp i 21 000 enda. Det er nesten et år siden han passerte 20 000, så har han enda ikke klart å komme opp i 20 000, og det er på 12 år. Og det er den beste filmen jeg har på YouTube, kanskje. Ja, god morgen, TV-Sindre. Tenkte at hvis det er noen som kommer til å se på, så er det kanskje deg. Jeg så på frem til
Ja, du kom vel egentlig aldri helt i gang med spillet, men det var så mye annet jeg skulle gjøre, så... Men den kvaliteten på den streamen din i går var jo egentlig helt upåklagelig. Det hakket litt i bildet helt å begynne med. Hakket ikke lyden, men når... Så forsvant bildet en liten stund, og så når du kom tilbake igjen, så hakket det ikke mer, hverken i bildet eller lyd, så vidt jeg kunne se. I hvert fall så lenge jeg så, og det var frem til... Ja, rett før du skulle begynne å spille, da var det stilt en av innstillingene. Vet du at jeg begynner å bli skikkelig drittlig av Facebook? Jeg får bare masse med sånne sinnssyke reaksjoner fra Sony Music. Jeg har ikke brukt musikk fra Sony Music. Det er umulig å bruke musikk på mitt webkamera. For det har bare en mikrofon det. Man kan ikke ta opp musikk. Det står ingen musikk og spillingsutstyr, ikke den eneste lydskilde der som kamera står. Så jeg får jo blokkeringer ifra, eller anmerkninger fra Sony Music hele veien. De er de verste. Men jeg synes jo at når FIFA drev og sendte meg sånn krav på at det var deres lyd jeg hadde brukt. Det, altså, selvfølgelig så var det ikke det. Og jeg synes det var direkte fornærmende av FIFA å påstå at jeg gjør noe sånn som å se på fotball fra et muslimsk land. Altså, vi boykotter jo det denne fotball-VM. NRK gjorde det jo ikke da, men de lovte at de skulle gjøre det. Men de sendte jo alle kampene og... Nei, til og med finalekampen da. Hvis det ikke jeg om seg hadde en premiere da. Heldigvis så var det noen andre som dreit i fotball og også hadde lyst til å blokkere fotball i Katar. Jeg synes det er helt på tryn å la en sånn et land for å arrangere fotball-VM. Og nå er det de som vil slippe Russland inn i olympiske leker. Det synes jeg... Nå, ja, det er helt på trynet. Altså, islam er per definisjon en ganske voldelig religion. Det kan du bare lese i Koranen. Annen side så kan du finne akkurat det samme i Bibelen også. I Moseloven. Der står det at, for eksempel så står det at hvis naboen din, hva det helt konkret står, altså hvis en mann har sex med en dame som har mensen, så skal damen steines, og mannen skal få en stor bot. Det står i Moseloven. Og så er det noe at hvis naboen din har utyktig omgang, så er det din plikt å drepe naboen. Det står i Bibelen, det står i Moseloven. Men forskjellen, det er jo at de kristne, jeg er ateist, men jeg vet veldig mye om kristendom. Jeg har jo trødd i bedehusene, tvungen i min barndom til å være i bedehusene. Det var til og med en stund hvor jeg trodde det fantes en Gud. Men det fant jeg jo fort ut at det var jo bare tull. Det var noe de prøvde å indoktrineres med. Det. Nei, Frelsesarmeen var det som begynte. Men jeg har jo prøvd andre menigheter også, og alt er egentlig bare tull. Jehovas vittner er det verste, uten at jeg noensinne har vært medlem der, men jeg kjenner jo flere som har vært da. De har jo ingen kontakt med familien, det er jo veldig tragisk. Altså, hvis du finner ut at det er jævelskap hele Jehovas vittner, og ikke hele familien finner ut det, så blir det rett og slett brudd med familien. Du får ikke lov å ha kontakt med ungene dine hvis ungene dine ikke vil være Jehovas vittner lenger. Det er helt på trynet. Så gale er det ikke Smiths venner, men den er ganske galen den også. Så... Snakk om jeg ikke har noe tema for det jeg skal snakke om. Jeg har ikke planlagt noen ting bortsett fra... Jeg synes det var litt vel lenge siden jeg hadde vært på Twitch. Nei, altså, religioner, det er sånn som John Lennon sier. Forestill deg at det var en verden uten religioner, så kunne vi alle sammen leve i fred. Synger jo det i Imagine. Lykke religionen er bare en vits. Jeg får venner i kirken helt til jeg
sier at hele forkynningen fører folk i fortapelse, både før og etter døden. Ja, jeg kan si at jeg har faktisk svært mange kristne venner, og jeg synes jo, jeg sier jo til det jo også, at jeg synes jo litt synd på de som tror på dette, men jeg har ikke tenkt å prøve å avkristne de for å si det så. Nei, det går an å leve i fred og fordragelighet med kristne, så lenge de aksepterer mitt syn som ateist. Men noe sånn stigmatisering eller mobbing, det tåler jeg ikke mye av. Og etter det derene nettrollangrepet som jeg hadde nå i sommer og høst, og fremdeles sliter litt med, da. Jeg vet jo hvem nettrollene er, da. Det to stykker, en som bor i Provaki, og en som bor på, eller i hvert fall i det minste, bodde på Frøyland. Så jeg vet jo hvem de er, disse to nettrollene, men å få stoppt dem, det ganske så vanskelig. Jeg kunne jo begynt å gjort sånn som de, og lagt mobbevideoer. Jeg lagde til og med en mobbevideo, men jeg lastet den til og med opp, men jeg har noen fjerne, for jeg har ikke lyst til å falle ned på det nivået og begynne å lage mobbevideoer. Men jeg lagde en veldig, veldig grov en. Eller han var vel egentlig ikke det, for det var jo han som ble tatt og manipulert en video av meg. Så tar jeg den manipulerte videoen, og så bare klipper jeg inn hans navn. Jeg likte det noe særlig. Men det har nok ikke ført til at han har sluttet, da. Jeg fikk nettopp en melding, en video fra De Røde Sjøhus. Akkurat så jeg gidder se på det. Jeg skulle vært temmelig fjern for å få lyst til å se en video fra et nettroll. Nei, noen er jo helt på felgen. Nei, nesten ingen skriver i chatten, ja. Og tullekontoen og blokkere. Ja, det samme har jo jeg opplevd, Sindre. Det er jo ikke den første som opplever det. Men jeg har jo sett det nok så jevnt, eller ja, gjennomgående egentlig. Det er jo svært så mange som har skrudd av hele chattefeltet på YouTube. Og det kan du gjøre på YouTube. Jeg vet ikke om du kan gjøre det på Twitch. Men på YouTube så kan du gå inn på en direkte sending og så skru av chattefeltet, sånn at du kan ha både premierer og direkte sendinger uten chattefelt. Jeg har nå vurdert å gjøre det på denne webkamera mitt, for til å begynne med så kom det veldig mange sånne som hadde lyst til å prøve å selge kroppen sin og kroppen til andre, hadde jeg også inntrykk av masse sånne tvilsomme greier. Men jeg tok bare og blokkerte det jeg til å begynne med. Så jeg hadde jo lyst til at det skulle være mulig å chatte. Og til slutt så ga disse nettrollene seg. Men det var mye av det til å begynne med på det webkameraet mitt. Webkameraet mitt er for øvrig litt sånn problematisk. Det går jo i mange dager, og så plutselig så stopper det. Så kommer det opp en sånn... På skjermen vår, på webkamera, så står det trykk for å koble til på nytt. Hva for en verden kan ikke YouTube trykke på den knappen? De må jo registrere at det er jo YouTube som setter opp den teksten der, at det er midlertidig brudd og trykk for å koble til på nytt. Altså, hva for kan ikke de lage et program som bare trykker på nytt? De må vel forstå at det er ingen som ønsker å bli frakoblet, og kan ikke sitte og passe på kamera 24 timer i døgnet. Nei, tar det jo på hele veien. Når jeg ser at det stopper, så kan jeg jo springe opp der kamera står, så har jeg sikkert 5 minutter på meg. Men vet du, det pleier som regel stopper når jeg sover, for det kommer ikke noe alarm eller noen ting. En gang så stoppet det når vi var ute, og da var det jo også selvfølgelig ikke mulig å få det i gang. Hva for en verden de ikke kan lage en knapp som bare trykker på den knappen selv? Altså, det må jo være mulig å lage eventuelt en finger som kommer opp på skjermbildet og trykker. Men så helt helt hva for de har denne funksjonen med at det blir brutt. Altså, Ustream hadde ikke det. Ustream var jo mye, mye bedre enn YouTube. Altså, Ustream, hvis du fikk brutt, så sto han bare og ventet til nettet kom tilbake og fortsatte å streamte. Så det nettkameraen hadde, det var for øvrig mye bedre, for det var ute, det kunne stå på utsiden, så det viste akvedukten her, og det var mye finere bilder på det nettkameraet.
Men det er jo sånn som bare kunne brukes på, kanskje brukes på annet enn på Ustream det, og spesialakt for Ustream koster egentlig svært lite, og Ustream var utrolig bra det. Men vet du, Facebook kommer, og YouTube mener, kommer og tilbyr streaming på YouTube, så begynte jo alle med det da. Og straks alle hadde begynt å gjøre det, og YouTube, nei, Ustream og Livestream går konkurs på grunn av at de blir utkonkurrert av YouTube, så innfører jo YouTube den regelen at ja, nå må du ha 1000 abonnenter for å streame. Og da kunne ikke jeg streame. I mange år så kunne ikke jeg streame andre plasser enn på Facebook. Og det var jo veldig, veldig lite tilfredsstillende sted å streame på. Altså, da må du være Facebook-bruker, og du må være venn med meg for å se de. Men så er jeg strengt tatt ikke, for jeg la det ut på en gruppe. Så du kunne jo bare være medlem av gruppen, men det er ikke offentlig. Altså, det må jo søke sitt. Og det er ikke så bra. 90 sekunder på Twitch. Ja, det er litt lite det også. I forhold til det som... altså, du kan, for de som ikke leser teksten, så sier Sindre at du kan få Twitch til å holde igjen streamen i 90 sekunder hvis du mister dekningen. Men 90 sekunder er jo litt korte tider. En gang jeg satt i Norge og satt så på hvordan været var her i Merida på Ustream, så ser jeg at det blir brutt på streamen. Tenkte jeg, ja, det var jo synd. Lurer på om det kommer tilbake. Sjekte et par timer etterpå, det gjorde det ikke. Sjekte nesten, da dro jeg til byen, jeg bodde på Klepp da, jeg var i Stavanger, eller på Klepp, eller Klepp er jo ikke Stavanger, men... Jeg var i Stavanger, men bodde på Klepp. Det er vel egentlig det jeg har stort sett gjort. Men uansett, da dro jeg i hvert fall inn til Stavanger, og var vekk i mange timer, og kom tilbake til kvelden. Og da hadde streamen begynt å gå igjen ifra Merida. Men nå så stopper det jo, for et godt ord, stopper mest hele veien. Men det bare det som stopper. Altså, jeg bruker jo mye nettet. Det ingenting som stopper, mens... den der driten til YouTube, den stopper. Og det ser jeg jo til og med at folk som driver profesjonelle streaming, de er jo også for stopp på... Altså, tror du for eksempel at RTVE, den spanske rikskanalen sin nyhetskanal, har lyst til å måtte restarte streamen? Eller Sky News, de også må jo gjøre det. De får brutt, og så må de starte om igjen. Det er klart at ingen har lyst til det. Det skulle jo bare gå og gå og gå og gå i evigheter. Men nei, her må du trykke koble til på nytt. Og hvis du ikke ser det, så har du... Jeg tror det er cirka 5 minutter. Da det var en gang hvor faktisk strømmen gikk her. Og da stokket jo selvfølgelig alt opp. Men strømmen kom tilbake nok som en gang. Så da begynte jo modem å resette seg. Og, ja, det tok vel cirka 5 minutter. Og da sto jeg jo klar med kamera og håpte på det beste, og det gikk. Men en gang senere så tror jeg det gikk 10 minutter. Og da ble det brutt. Da kom jeg klart jeg ikke koblet til igjen. Så... nei, jeg er ikke fornøyd med funksjonene til YouTube der. Ustream var veldig mye, mye bedre. Ja, Sky News er gratis, det er veldig bra. Det synes jeg også. Jeg ser litt irriterende at de ikke sender reklamen, holdt jeg på å si. Altså, reklame er irriterende i seg selv, men de der evigvarende værmeldingen de har i reklamepausene, altså, det er jo så kjedelig at det... og sette Selfridges Sales og sånt noe, det hadde kanskje vært bedre. Selv om jeg er veldig drittlig av reklame, så... altså, å se den værmeldingen en gang, men han går jo om igjen og om igjen og om igjen, han føles som en endeløse. Og så i alle reklamepausene, ja, i koronatiden så hadde de jo en sånn korona-håndvaskinformasjon som gikk i det endeløse i de reklamepausene.
Så søker det RTVE, så får du den spanske statsnyhetskanal RTVE. De snakker jo selvfølgelig spansk da, så får du vel neppe med deg, men den gratis den også over hele verden. Det jo veldig bra tilbud, synes jeg. Hvis du ser opptaket av disse, er de automatisk tekster på spansk, og hvis du da velger automatisk oversettelse til norsk, så er det faktisk imponerende bra. Men streamen er selvfølgelig ikke tekster, det er bare opptagene. Så det jeg ikke forstår, det er hvorfor ikke CNN gjør det samme. Det var jenter i statene. Hun lagde nye kontoer på YouTube hver dag, så hun måtte bare søke, så fant du en CNN-stream. Men hun ble jo blokkert hver dag også, så hun måtte lage nye kontoer hver eneste dag. Det gjorde hun altså de første tre ukene av koronakrisen. Men til slutt så skrev hun bare på streamen at nå var det så mye stress at nå klarte hun, orket ikke lage flere kontoer, hun synes. Det var veldig, veldig dårlig av CNN å ikke streame til hele verden, og det synes jeg også at det er ganske dårlig at de ikke gjør. Jeg forstår ikke hvorfor de ikke gjør det. Jeg forstår heller ikke hvorfor ikke regionstevene har streamet på Facebook, nei, på YouTube. De streamer noe gratis uten at det er geotagget, men da må du på en nettbrowser søke etter kanal Extremadura live, så finner du det, og så kan du sakta se på det. Men det hadde vært mye greier å ha det på YouTube, synes jeg. YouTube har jo ingen problemer med streamen, mens kanal Extremadura har. Han stopper i hvert fall annen hver dag. Ikke selve streamen da, men avspillingene. Og det er ikke bare hos meg. Alle klager ved det at den streamen der er ikke stabil. Altså YouTube-streamer kan du se på i det uendelige uten at de stopper. Mens den der må du resette et par ganger. Ja, 2-3 ganger i uka må du restarte den. Du vet, jeg har jo et sånt kontrollpanel hvor jeg følger med på alt som skjer her, ikke? Så jeg har jo skjermer som står på disse kanalene 24-7. Jeg må jo være informert om hva som skjer i verden. Han har tross alt jobbet som journalist i så mange år at ja, mye reklame på gratiskanaler, ja, men ikke på Sky News. De redigerer vekk reklamen, og på den statlige spanske RTVE. De har 2 reklamepauser ved dagen, og de annonserte, og de varer 10 minutter hver av de, så de sender altså 20 minutter med reklame i 2 bolker på 10 minutter. Så, og du vet hva tid han kommer, så det er ikke plagsomt i det hele tatt. Men ellers er det jevnt over utrolig mye reklame. Når det gjelder denne YouTube-reklamen, den avbryter jo ikke streamer. Så når du har kommet igjennom den første reklamen i starten, før du kommer til streamen, så kommer det ikke avbryt. Det er i hvert fall bra. Det har vært veldig plagsomt hvis det har kommet en reklameavbryt midt inne i en stream. Det hadde jo livestream. Det var også egentlig et ganske bra nettverk. Det var minuset med det var disse reklameavbrytene da. Men de hadde et veldig godt system. Jeg drev jo ETV mer i dag på det. Lot de heller fortjene litt reklame. Og det kunne du programmere. Kunne laste opp videoer også der til det streamingnettstedet. Sånn at du ikke streamte, så kunne du programmere hva tid de skulle spilles. Så jeg hadde jo et program som gikk der og var veldig populært. Vet du, det er jo 10-12 år siden, så det var ikke så mye konkurranse da. Det hjelper jo på å ikke ha for mye konkurranse. Men allikevel så, selv om det var ganske bra det vi sendte, det var veldig populært. En del av de videoene ligger jo på YouTube og er fremdeles svært populære, så det var ingen feil med kvaliteten på sendingene. Det var bare at det ble så utrolig mye.
Og det sliter jeg også med å forme meg alt som skjer rundt omkring på nettet. Eller på TV-kanalene. Altså på sånn digital TV her, sånn vanlig, sånn etersendt, linær TV. Jeg vet ikke om det en 40-45 kanaler vi har. Og det vel noe i den retningen. Og flere av de jo svært gode. Men sist jeg tok og trykte igjennom i alle kanalene, det mange uker siden, det blir at jeg går rett på kanal Extremadura, eller rett på TV Extremenia, og driter i alle de andre, for det ikke tid til det, men det var svært så mange gode kanaler. Men du vet, det der med linær TV, det jo en utfordring i seg selv, for du må jo følge med på sendetidene, med mindre det nyhetskanaler, da trenger du ikke se på sendetider, men sånn... NRK-trollet, det jo så på trynet det de sender. Kost til kvelds, ærlig talt, altså. Det noe dårligere enn kost til kvelds? Lindmo også synes jeg helt tannløst. Hun, Lindmo, hun var mamarazzi for mange år siden på NRK P3. Da var hun bra, veldig bra, men nå det tannløst. Jeg synes ikke Lindmo noe greier. Alle mot en har de startet med i går, det så jeg nå ikke. Nå pleier det å være litt bedre enn det meste av mølet, men det de sender mest av er sånn skikkelig uinteressant, sånn tullegreier, sånn vintersport, folk som går på ski og folk som holder på å slåss om en ball på en grønne matte, springer frem og tilbake, tullball heter det, nei, fotball heter det. Altså, jeg ville sagt at det mer interessant å se maling tørke enn å se på fotball, for maling tørke, det i hvert fall mindre stress, det ikke så mye bevegelse frem og tilbake i bildet, ikke så mye hyling og skriking på lydsiden heller. Og så er det ingen som snakker om noe, hva de kaller det for offside. Det er ikke noe offside, altså, når du maler en vegg, så skal du male gjennom off-white, det er ganske fint. Men du maler jo sidene, sånn at det offside, det gjelder ikke når du ser på maling tørker. Ja, NRK har en god nyhetsapp. Det er jeg enig i. Men det er en veldig, veldig dårlig nyhetsstream. Den nyhetsstrømmen, som de kaller det for. Altså, den jo aldri oppdatert det. Og så det ikke nyheter på hele timen. Altså, det verker som den går helt automatisk og på selvstyr. Nei, den dårlig, ja. Men i forhold til ikke ha noen ting, altså, så det jo bedre. Men kunne de ikke satsa litt på den kanalen? De har jo lagt ned Alltid Nyheter for mange år siden. De feirer 20-årsjubileumet til Alltid Nyheter bare for å legge ned Alltid Nyheter etterpå. Altså, det jo lyd å høre på Alltid Nyheter, men det ikke produsert som en egen radiokanal. Det bare relæsending av andre kanaler. Av Nyhetsmorgen på P2 og... Mye BBC og forskjellige sånne programmer fra andre NRK-kanaler. Men det ingenting som blir produsert som Alltid Nyheter lenger. Det over for lenge siden. Hva sier du? TV Arel er bedre på stream enn NRK? Vel, vel. Jeg vet nå ikke helt om vi skal være enige i det, da. Jeg... Kunne vel kanskje blitt det, men jeg har ikke nok utstyr, jeg vet ikke. Altså med Ustream så var det veldig greit, for der var det et program som fulgte med, så da kunne du legge opp bilder av videoer, så kunne du bare klikke på det videobildet, så begynte det å gå, så du kunne se, og nå skal vi se en video fra TV Sindre, og så trykte du på den videoen, og så begynte den å gå. Og når videoen var slutt, så gikk det automatisk tilbake til kameraet, eller du kunne avbryte videoen selvfølgelig hvis du ville det, og gå tilbake til kamera, eller du kunne kjøre splittbilde, eller helt fritt. Men det flukte altså med livestream var det. Så har jeg Ustream, så mente jeg livestream, men det historisk uansett. Ingen av de nettstedene finnes. Så da kunne du ha gode streamer, men jeg har jo ingen billedmikser. Jeg har ikke engang utstyrt å koble til et eksternt kamera.
så... Nei, mangler det meste. Men når det gjelder denne GoPro-en og sånt, vi har bestemt oss for å ta en tur til Bad Ross i morgen. Både for GoPro og gimbal, og så vil jeg ha en ny epleklokke. Ikke at det er noe galt med denne her i og for seg, det er bare det at den er svært så gammel. Det har kommet en del nye funksjoner nå, så jeg har lyst til å ha... Nei, ingenting galt med denne her, så det er nesten litt synd hvis jeg ikke finner noen som kan overta den, for han er jo helt i orden, men det krever jo at den som skal ha den har iPhone, og dessverre er det svært mange som har sånn Android-telefoner. Men det er jo noen som har iPhone nok. Vi har PC, ja. OBS Studio, ok, ja. Ikke glem det, Sindre, for når jeg er i Norge nå, vet du at jeg har PC med spansk operativsystem, ja. Og det er ikke noen problemer med å bruke PC med spansk operativsystem. Men den PC-en jeg har med spansk operativsystem er jo for det første enormt gammel, så han er liksom ikke helt up to date. Og jeg tenkte det at jeg må kjøpe meg en ny PC nå, men så skal jeg til Norge i mai. Og det er noe tross alt bedre å ha norsk operativsystem på, som kan skrive æ, ø og å uten, altså jeg klarer jo å gjøre det på den spanske også. Det har du jo sett på chattene, men du har sikkert sett at av og til så får jeg ikke det til heller. Det er det ekstra programmet som gjør det mulig å skrive æ, ø og å, krasje. Sånn at det plutselig så må jeg skrive a-a og a-e og o-e i stedet for. Og det er jo ikke så kjekt. Så derfor så tenkte jeg så kjøre PC i Norge med skikkelig norsk operativsystem. Altså, jeg har ikke noen problemer med å lese den spanske teksten i operativsystemet, sånn sett. Det er ikke det som er problemet. Altså, sånn, bruke en spansk PC er helt kurant nok det. Det er bare at PC-en er rett og slett ikke god nok. Den er for gammel. Når jeg da først skal ha en ny, så hadde det vært greit å sluppe det denne problemet med at jeg må installere et ekstra program for å kunne skrive jeg kan jo gjøre det ellers også, men da må du skrive en koder, og det er for mye arbeid, det gidder jeg ikke. Andreas Bea på Twitch er nå i Spania. Ok, men det skal jeg ta og se om jeg kan finne. Det er jo alltid kjekt å se på folk som er i Spania. Det er ikke det at det er veldig mange spanjoler som er på Twitch. Jeg følger en del, og ja, Ine sa, jeg prøvde å følge deg, men du babler jo bare på norsk. Jo, kanskje jeg skulle lagt meg en spansk Twitch-kanal også. Jeg har ikke lyst til å ha en kanal hvor jeg snakker litt norsk, litt spansk, for det blir jo bare forvirrende. Men det å lage en ekstra spanske Twitch-kanal er jo ikke akkurat noe sånn heksekunst å gjøre, da, så kanskje jeg skulle gjort det, men jeg får se. Jeg passer liksom ikke å begynne å snakke spansk på en norsk kanal. Det... Nei, jeg tror ikke det. Jeg har en del... Ja, jeg forstod at han var norsk. Det er derfor det hadde vært litt kjekt å følge han, ja. Kjekkere det enn spanjolene på mange måter. Så det er en bonde oppe i nord. Nå streamer han egentlig mest på YouTube, men han er festlig. Går rundt og småsynger for seg selv når han jobber. Og så har han veldig, veldig dårlig med hjelpemidler. Han har ikke traktor eller noen ting. Han gjør alt for håndkraft. Han er veldig imponerende. Og så lager han mat ut av den... Maten er laget. Matstreamer, rett og slett. Jeg skal se om jeg kan finne en som er tekstet på engelsk, og så sender jeg linken til han, for han er ganske festlig. Men det, hvis jeg ikke forstår hva han snakker om, så er det ikke noe vits i. Men han har noen som er tekstet på engelsk, tror jeg. Eller er de bare tekstet automatisk på spansk? Kan være det også.
Jeg skal se. Hvis jeg finner en sånn link til han bonden oppe I Norden der, så skal du få han for en skikkelig festlig fyr. Men det det med språket igjen da. Så jeg tror kanskje jeg skal lage en spansk Twitch-konto. Hvor jeg da kommer vel ikke til å legge til noen nordmenn I det hele tatt, for det jo ikke vitsig. Holder det de spanske? Men nå så skjedde det. Sånn. Ja. Jeg holder på å drikke noe her til sånn medisinske greier. Det ser ut som urin, og det smaker... Ja, jeg skal ikke si at det smaker som urin, for det har jeg aldri smakt, så det vet jeg ikke, men... Uff. Det en kur som skal være I 14 dager, og nå jeg sånn, litt over midt inn I den første av de to ukene. Så jeg gleder meg til å bli ferdig med det. Ser jo, ja, det ser faktisk ut som øl også. Nei, det vel litt for lyst til å være øl. Eller, ser på skjermen så det vel egentlig nesten ut som det kunne vært øl. Ja, ja. Ja, det har jeg sett. Bilstrømmene, de ganske kjekke. De synes jeg veldig bra. Men så det Sindre for tid å se alt. Mange ganger så ser jeg de sånne bilstrømmene uten lyd, mens jeg holder på med noe annet. For eksempel legger på musikk på mine videoer. Vet, til å redigere, de går jo superraskt. Det jo egentlig nesten forhåndsredigert enn jeg gjør opptagene. For jeg planlegger de sånn at det ikke skal ta lang tid å redigere de. Men hvis videoen en time, så tar det I hvert fall halvannen time å legge på lyd på. Derfor kan ikke bare legge på samme type musikk hele veien. Det må jo være litt innhold, litt variasjon, kanskje noe sånn til og med passe til bildene. Det det beste. Så, nei, nå tror jeg at jeg ser på klokka at jeg må... Rett og slett begynner å gjøre noe her. Skal jo lage en værblogg. Hver dag, værbloggen på YouTube. Så, Knut Media AS. Ja, men det skal jeg prøve å få med meg det, ja. Knut Media AS. Ja, men det er interessant jo det. Skal prøve å få med det. Vet du vi går, Sindre? Når jeg hadde sett på deg, så går jeg tilbake til min egen kanal, og så sviver ditt program som en anbefaling. Mens Arel frakoblet, bør du se på TV Sindre. Akkurat så jeg hadde reidet deg, men jeg gjorde jo ikke det. Det skjedde bare seg selv. Hvordan skjedde det? Altså, jeg trodde du måtte være selv, ha en stream selv, og så etterpå så finner du fram et eller annet du kan legge inn I kommentarfeltet, var det ikke det du skrev? Og så skrev reid, og så navnet på brukeren, eller hvordan det var. Men I går så bare skjedde det. Altså, når jeg gikk tilbake til min egen kanal, for den var det jo ingenting på, så jeg tenkte at det der står PC til å bruke ingenting krefter, for det ingenting å vise på min egen kanal, for det var ingen videoer. Men jeg var blank frem til denne her kommer der nå. Så, men plutselig nå så startet den, der jeg slutter så, liksom, mens jeg frakoblet, så bør alle se på det jeg stoler. Så gikk han videre, uten at jeg hadde gjort noen ting. Så, ja, ja, det I hvert fall bra. Kanskje fordi du ikke har noen I verklisten din, og at du nettopp har sett på meg. Ja, jeg tenkte på det, om det kunne være så enkelt som det. Ja, men det med verklister og sånt, jeg forstår det ikke, Sindre. Jeg gjør ikke det. Du må
holdt på å si meg et kurs. Men det får bli litt senere. For nå må jeg begynne å gjøre noen ting, rett og slett. Jeg håper at flest mulig har tid til å se på Bare venner i dag. Altså søndag 12. Det er søndag 12. februar. Og den begynner altså klokka 20.05 i kveld. Så håper... Gikk abonnementstallet ditt ned mens du streamet i går? Ok, det var jo litt løye. Var det noen som ikke likte spillet? Altså, jeg liker jo ikke å se når folk spiller noe særlig, da. Jeg gjør ikke det. Men jeg sletter jo ikke folk for det om de streamer spilling. Jeg sletter ikke folk for det om de streamer ting jeg ikke er interessert i heller. Altså, men årsaken til at jeg har lagt de til, det er jo at av og til så gjør de, streamer de noe som er interessant. Så jeg gidder ikke bry meg om å klage på det jeg ikke er interessert i, men jeg skryter gjerne ved det jeg er interessert i. Samme kan du si på YouTube også, altså, den der han liker ikke-knappen. Altså, jeg synes det helt utrolig at folk kan være så negativt innstilt at de bruker den. Jeg har også brukt den da, for det som var, det var fake news. Det var så provoserende gale det som ble sagt, at jeg brukte liker ikke, og gikk til og med inn og rapporterte den for fake news. Men det har jeg bare gjort det en gang. Andre videoer jeg ikke liker, de bare slutter jeg å se på. Og ellers så hender det jo at jeg gir en like også, altså. Men det er ikke så mange som gjør lenger. Det var mer vanlig før i tider, det. Men jeg må si at det hender at jeg gir en like, fremdeles. Og ja, jeg vet jo det, Sindre, at det er forskjeller på det. Yes. Betale. Ja, det er jo ikke jeg. Jeg har ikke lyst til å betale så veldig, veldig mye, men noen fortjener jo litt støtte av og til. Så jeg synes jo at du skal drive og støtte litt av og til. Men et sånn voldsomt stort abonnementstall, altså... Det er ikke så veldig mange jeg abonnerer på sånn at det koster meg penger, da. Det er det ikke. Det er veldig mange jeg bare følger. For det skal være litt interessant også. Det skal være sånn at du har lyst til å gjøre det ofte. Ikke sånn bare litt av og til. Kan du liksom godt bare følge for. Jeg føler meg ikke forpliktet til å betale. Jeg har levert så mye innhold til... Både Ustream og Livestream og YouTube og Facebook og Twitter og Instagram. Jeg har levert så mye innhold, men jeg har aldri fått 5 øre i betaling for det. I stedet for så har jeg betalt mitt eget utstyr, og jeg har kjøpt videoer eller musikk fra iTunes for å bruke det i mine videoer. Altså for å promotere artistene, så har jeg faktisk kjøpt musikken. Utrolig altså. Tidligere når vi drev med kringkastning, så fikk vi platene tilsendt fra plateselskapene, skulle jo bare mangle. Du driver jo reklame for artistene, du driver jo reklame for musikken. Skal ikke kjøpe de da, men det har jeg faktisk gjort. Svært så mye musikk har jeg kjøpt. Det er ikke, jeg har jo all musikken. Jeg har absolutt all musikken som vi trenger til å drive en radiostasjon. Vi trenger ikke mer, for den musikken som har blitt utgitt de siste årene, den er jo jant over helt uinteressant. Med noen veldig få unntak da, så kanskje vi skulle kjøpt en 10 ekstra sanger i forhold til det vi har. Men jeg kan laste det også ned da. Det er bare at det har jeg ikke på iPhone'en min, det har jeg på en harddisk. Jeg har vel, jeg skal vel ikke si at det er en terabyte med musikk, men det er ikke langt ifra heller. Terabyte i MP3-format, det er nok så mange timer med musikk. Så jeg lurer om det faktisk er nær enn en terabyte også. Men jeg har det ikke på telefonen. Går jo an å få til det også, da.
Ja, ja, ja. Men jo, jeg regner jo med at den dagen det kommer noen problemer med å fornye abonnementet, så får jeg opp en melding om at jeg må skrive inn et nytt konto eller kortnummer eller et eller annet sånt for foreløpig så går det, for det helt automatisk da, så jeg går ut ifra at alt verker, for jeg, de pleier å være veldig flinke som sender feilmeldinger når ting ikke verker. Men sa ikke jeg for en halv time siden snart at jeg skulle slutte. Vet du, det ikke så lett å gjøre det alltid, bare slutte. Ja, jeg også pleier alltid kjøre med GPS-en på, ikke bomveier. Praktisk talt overalt. I Spania får du bedre veier. De der bomveiene, de går gjennom tunneller og langt inn i landet, mens gratisveiene, de går langs kysten og går opp fjellsiden i stedet for, så det er mye, mye mer spennende å ikke kjøre bomveier i Spania. Eneste plassen hvor jeg skruer av det og velger bomveier, det er i Frankrike. For det at spanske politiet er rett og slett helt jævlige, må jeg si. Og hvis du kjører på disse ikke-bomveiene, så er det politikontroller over hele greia. Altså. Det er faktisk ganske nervepirrende som kjører på de bomveiene også. For plutselig så står det en toller midt inne i landet. Når du kommer ut fra en bomstasjon, så står det en toller der. Altså, det er jo ikke toll i Schengen. Så, nei, det er helt på trynet. Det er farlig å kjøre gjennom Frankrike. Kan jo miste hele stasjet ditt. I verste fall kanskje bli utvist. Selv om jeg tror nå ikke det, da. Men altså, jeg har vært så nær mange ganger og har ulykker i Frankrike. Nei, det er faktisk et plagsomt land, hele Frankrike. Så for å komme oss fortest mulig igjennom, og for å i hvert fall redusere faren for å bli stoppet av politiet, så kjører vi bomveier i Frankrike. Men ellers absolutt ikke bomveier. Mye mer spennende veier ellers. Men i Norge er det jo helt sprøtt, for der kan du jo ikke unngå bomveier. Der er du tvungen til å kjøre bomveiene. Altså, hvis du bor på Storhaug, så kan du ikke kjøre bil til Hillevåg. For da kjører du gjennom en bomstasjon. Og da blir varene du hadde tenkt å kjøpe i Hillevåg, de blir alt for dyre, så du kan liksom godt kjøpe de i Østre bydel til høyere pris enn å dra til Hillevåg. Vet du hva du kan gjøre faktisk hvis du bor på Storhaug? Du kan kjøre til Våland. Det er en snikvei. Du kommer over Strømsbrua til rundkjøringen der med Statoilstasjonen, så svinger du oppover første bakken til høyre. Så er du oppe på Våland, uten å ha kjørt gjennom bomstasjonen. Når du skal tilbake igjen, så tror jeg du kan kjøre inn via den krysse med teateret og komme inn uten å passere en bomstasjon. Andreas B. måtte fløyte på en bil i Frankrike som nølte med å kjøre ut på fortkjørsveien uten en bil i sikte. Ja, sikkert våre. Altså, det er mye fyllekjøring i Frankrike, det er det ingen tvil om. Du vet, de drikker jo vin hele veien, de drikker vin akkurat som det skulle være vatten, eller øl. Altså, øl er jo fjerdedel. Ja, varierer jo litt etter hvor sterk vinen er da, men se, en fjerdedel er så sterk som vin. I Spania er det øl som er mest populær, selv om vin selvfølgelig også er det da, men i Frankrike drikker de vin akkurat så det var øl, så det er jo alltid fulle. Så det, jeg har opplevd mye rare bilkjøring i Frankrike. Men kjører du på de dyre betalingsveiene, for de er dyre, så går det stort sett bedre enn hvis du kjører ut forbi deg. Og jeg har jo vært inne i byer sånn som Biarritz,
bare denne veien av motorveien inn til Biarritz. Jeg tror det var 2 politikontroller på den veien. Det helt på trynet. Respekterer ikke oss anarkister og vårt livssyn i det hele tatt. Altså, det jo de som galne, det ikke anarkister. Anarkister vil bare ha fred. Dere vet hva Torbjørn Egner synger om anarki. Du skal ikke plage andre, du skal være grei og snill, og for øvrig kan du gjøre hva du vil. Og hvis du grei og snill og ikke plage andre, så synes jeg ikke at myndigheten skal plage deg heller. Du skal få lov å gjøre det du vil, så lenge at du ikke plager andre. Akkurat sånn som Torbjørn Egner sier, for øvrig kan du gjøre hva du vil. Ja, og det jeg vil nå, det å avslutte denne her, ikke alt for inspirerende striden, men for folk andre. Ja, jeg synes det har vært kjekt, det altså alltid kjekt å sitte og babla med TV-Sindre, men det vel et veldig dårlig tidspunkt. Men skulle noen finne på å se opptak av dette her, så det altså en premiere i kveld, søndag 12. februar klokka 20. 20.05 begynner vel egentlig da, på kanalen Bare Venner. Inviterer alle til å være med der, og i fremtiden til å være med å lage bidrag til den streamen. Så ja, jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig, riktig god søndag. Og så, ja, det vel egentlig... Da skjer det ting rundt meg, så dere sikkert ser nå. Ha en riktig god søndag alle sammen, og velkommen til premiere på Bare Venner i dag klokka 17.05 på YouTube-kanalen som heter nettopp det, Bare Venner. Riktig god søndag alle sammen, og ha en god søndag, ikke minst du, Sindre, som vel den eneste som bor innom her i dag, så vidt jeg kan se, men... Da blir jo liggende igjen et opptak av det også. Vi snakkes. Ha en god dag. Kommer vi med på skjermen? Bare skjønner vi det. Ja, det ikke nødvendig sånn. Men du har ikke gjerne bare tomt og fett utlært. Ja, det jeg fikk på. Det er en syn far.